Kvikk med store forventninger på skuldrene før hjemmemøtet mot Nesodden på lørdag. Flere av de andre kampene i Haldensernes avdeling hadde gått i Kvikks favør, og hjemmelaget kunne etter kampen befinne seg på toppen av tabellen med 3 poeng. Kvikk milevis foran Nesodden i store deler av den første omgangen. Kristoffer Solheim skal og bør sende Kvikk opp i ledelsen 1-0. Men Nesodden hadde også sine muligheter. En tidvis tafatt rødhvit midtbane ga gjestene mye rom, og rett før pause lukter Nesodden på scoring, men skuddet stryker stolpen. Kvikk ville også gjerne gå til pause i ledelsen, men tidligere storskårer Jonas Faråsen Olsen får ikke plassert ballen mellom stolpene. Kvikk har også de største mulighetene i andre omgang. Igjen er det Faråsen Olsen som er nære 1-0. Men utover omgangen blir Kvikk mer og mer tafatt, og muligheten for et ran fra Nesodden er til stede. Kvikk-keeper Frode Larsen er uoppmerksom og uheldig. Nesodden stjeler ballen og hamrer til slutt den inn i nettmaskene til 1-0. Benjamin Jakob er nære på å utligne bare noen minutter senere. Men når Raymond Kvisvik får sitt andre gule kort for dagen 5 minutter før full tid, går det mot nok et poengtap på Halden stadion, og Kvikk sakter akterut i kampen om opprykk. Nei, altså det er jo selvfølgelig omgivelsene og media og de som følger Kvikk som har snakket om opprykk. Vi har vært tydelige på vår målsetning som er topp 5, og sånn som vi leverer nå så skal vi forholde oss til den, tror jeg, og satse på at den skal holde vann her når vi ser utover høsten.